Det er kveld, og klokka Ja, det er så dritt å ikke kunne klokka. Blir liksom utrolig forvirret, liksom. Mister liksom feelingen av tid og rom. Pluss at du selvfølgelig mister selvtilliten av å ikke kunne ure. Skjønner? Akkurat nå står det på klokka 224303. Og nå står det 224305. Og nå står det 224306. Det forandrer seg hele tiden, ikke sant? Skjønner? I morgen skal jeg til doktoren. Fastdoktoren min. Er du redd for sprøyter, Kjøstheim? Å nei, men nei, jeg ikke redd for sprøyter, det jeg ikke. Det ikke. Men... Vi må ta blodprøver, skjønner du? Ja, det skjønner jeg, skjønner. Mm. Den grei. Skal vi se. Oi, sånn, jeg trodde ikke du var redd for sprøyter, jeg, Bjørte. Du er ikke redd for sprøyter, det ikke det. Jeg har bare litt lav smerteterskel. Ja. Det, du, jeg påker så stor forskjell på det å ha lav smerteterskel og være redd for sprøyter, altså. Det, ja. Ja. Du, Kjøstheim, kan ikke du fortelle meg hva klokka er, da? Du slutt nå fast, doktor. Ikke tøys, gi deg. Kjøstheim, da kan du komme inn. Ja, takk for det, fast, doktor. Ja, ja. Ja, Kjøstheim, sett deg ned. Takk skal du ha, fast doktor. Ja, da har vi fått svar på blodprøven din. Ja vel. Jeg har dårlige nyheter. Ja, dårlige nyheter er vel bedre enn ingen nyheter? Nei, det er vel ikke det. Det er jo ikke det, Bjørte. Jeg skjønner, skjønner. Altså, Kjøstheim, du har lymfekreft. Nei, jøss, er det sant? Lungekreft, kreft i endetarmen, testikkelkreft, blodkreft, svulst på hjernen og faktisk litt AIDS i høyre fot. Kjøstheim. Shit, det var ikke for lite. Ja, kanskje ikke så lenge igjen å leve jeg da? Nei, det er... Jeg vil tro at det kun er snakk om uker, så nå vil jeg anbefale deg å snakke med dine nærmeste. Ja, nettopp. Ja, ja, fast doktor. Takk skal du ha. Det var så lite, det var så lite. Hei gutter. Hei det. Jeg har en liten ting som jeg må snakke med dere om. Ok. Jeg skal dø. Og jeg har kun få uker igjen å leve. Ja vel. Så jeg har bare noen tanker om hvordan begravelsen min skal være. Og jeg lurte på om dere kunne hjelpe meg og sørge for at... At jeg liksom får min siste vilje, ikke sant? Jeg kommer litt an på hva det er, det da. Ja, selvfølgelig. Det er bare noen småting, altså. Altså, jeg bor jo ikke så langt fra Sagene kirke, så jeg ønsker jo selvfølgelig at begravelsen skal avholdes i Sagene kirke, ikke sant? Kort innpå. Det blir egentlig litt stress for meg, det altså, Bjørte. Ok. For jeg vet hva jeg foreslår, at du heller holder den på Grønland kirke, så blir det ikke så langt for meg å gå. Jeg bor jo like ved Grønland kirke, jeg vet du. Ok. Ja, jeg skjønner jo det, jeg skjønner. Ok, og så har jeg plukket ut noen salmer som jeg kunne ønske at dere sang i begravelsen. Ja vel. Da har jeg plukket ut den sangen, den salmen som heter O, bli hos meg. Faen, den er jo jævlig dritt da. Skal vi ikke ta Exeris enda? Ja, ja, ja. Tenk på den Bjørn Eidsvoll. Vet du hva, Bjørte, vi har egentlig ikke tid til dette her nå, vi. Nei. Vi skal jo ha sending snart og sånn. Ok. Så vi... Vi snakker om dette en annen gang, tror jeg. Ja. Ok. Du, Tor, henter du kaffe til meg? Ja, det er natt. Og jeg får ikke sove. Klokka er... Ja, merker at det nærmer seg slutten nå. Oi, sånn. Det er store klumper i urin. Ja, ja. Det var alt jeg hadde for denne gangen. Snakke senere. Håper jeg da.